Til alt som jeg forstår i en kvarans år. Til det at skal du kunna tjäna gode effektivt virknavar samliane og i en kontroversiellare støvo og en særlig kattle så som så som jeg har kjent mot kattle ved siste 20 årene. Så, og hva det mener vi, ja, det til dømes til at det tog i Bibelene, og ber gjerne ut og forsvær gjerne. Og en av Bibelen som ikke allmänt gaudtidgen her, men som tog den retta, og det kan ikke renne undan, så rundt undan sannløkene. Det vil si at jeg har fløyrtall i møte meg, og det har vi lengt siden gjort meg klart. Nei, men øysene til at har vi vært i noen sammenheng, så har vi kjent det som min oppgave at jeg sier til hvis du skaper stendet for kjærst. Jeg sier hvor skapet skal standa. Enda vi brølande rødt om så skal være. Fløytan lukka mye, det skal bare siast. Og det som vi vil si, det er at jeg har kjent det, vet det, er at som man sier det enskund, det skal alltid være no strings attached. No strings attached. Man sier så sånn her, hvis og i engsttalende heimen, hvis du først en tjenest, eller onker hjelper der et eller annet, eller et eller annet vina le, eller hjelp, så sier man no strings attached. Det vil si at du skilter meg ikke at fire, utan til at jeg gjev det til, eller hjelp der hvis ned, til at jeg vil til. Og som man sier så vel av førskonøysene, ikke skjegg. Det er et uttrykk. Det merker at hvis det er skjegg oppi, så er det familjefyrtekande. Alt sammen vart vårt syster og moster og pappabodje og braursåner, alt en større familie som stender og sammen om en møgnjøyd, eller i en fyrtøk, eller i en konsern, eller et eller annet sånt. Så det skjegg. Og hatt det særst og alle stedene i førjen. Jeg har lengst siden du har sagt det. Jeg skal tjene god effektivt, så har vi unga familie. Jo, jeg har familie, men tar jeg trekke inn i kattle, så har vi unga familie. Jeg har unga pappa. Jeg har unga mamma. Sånn som er i Østlandet. Jeg har unga søsken, unga pappa bodja, unga at, jeg har ikke høykort, det er mer flikvand og mykje. Altså, det er ikke hatt for det, det er avkappa, ta trætje ur til naturlige, inn i en andalige støv, som er Guds tjenare. Det er ikke litt at jo pomnekka gjøre som møyren hva man er, det er hva man er. Skal man tjene god effektivt, så er det jo ikke. Øysene til at jeg har møttidig hjelp og i bibelarbeiden. Jeg har finnet hjelp. Tror ikke 4 menn har hjulpet meg rettlise. Jeg er vinnerlig vittar, men jeg er øysene kalder mot dem. Til at her er en grønsa. Altså, brøra kærløg og alt det. Det finst. Brøra kærløg middelen til kristne. Men som jeg sier, no strings attached. Vil du hjelpe meg hvis ned? Vil du gjøre hatta? Så sier jeg takk. Hjertelig takk. Men to øyer ikke ui mer. To øyer ikke noe knapt rett til meg.
til å binda meg og styra meg og krøtje i her og krøtje i her og hala meg her og ditten datten. Ikke, men de ikke hatt det her som du sier her, men de ikke hatt det. Halt munn. Halt munn. Eller ikke hva du heldur. Det hatt det som munn vi. Det hatt det som munn vi. Og her hittar vi på Elia i Gamla testamentet, og Johannes Døyparen. Det var øynarar. Johannes Døyparen ut i øymørsene. Elia og en hedle. Elia var under, ett gammaltestamentlige profeter, men ett annat alltså en nytestamentlig talare av Guds ord. Her også en profetisk dimension, og skal du frukt kunne røre deg i henne. Tog dimensionene, tog profetiske dimensionene. Så måste du känna det frujan, du måste inte känna det under någon alltså det är inte vald i mittel till god ta, vet du. Inte vald i mittel till god. Alltså inte människa kommer att säga mer vad jag kan tala i Guds namn. Ta er kallar av god att tala, tänk tala hatt och tala hatt och tala hatt. Så kommer inte människa att sätta ett kröch i min mun eller säga, hvis du säger hatta så kommer det att kosta det här. Tack det så. Tack det så. Och så vill jag inte häva det. Vad du att hvis du gör det här så kommer det att kosta och vinnarliga. Ja, så är omgång känt det. Så har vi omgång du känt det. Skrupp av. Hast du kontant? Hat er vel längst siden gjort meg grøtt. Längst siden. Tog at, jeg begynner så ikke at jeg begynner tog av Bibelen, at det kom alt, du vet, atanfra, og krøkte alt hala i meg, og familie, og ditten, da folk hilde seg, du vet, kunna krøtje ui øyn, takk en krøk, krøtje, kjem du her, og jeg klippte bare alt av. Alla trakker, klippte alt av. Jesus sier, det som ikke er ui, han som ikke er med jokken, er fyrir jokken. Ja. Han som ikke er med jokken, er fyrir, men han som... Ja. Men jeg har haft det sånn at det som ikke hjelper til, det som darvar, det som er fire, det som forar, det er vi bare helt vekk. Jeg bare, hva skal jeg dreder bare til bækar. Trekk det fra sånn her. Jeg vil konsentrere meg, jeg vil skjerpa meg inn og just det som jeg skal gjøre. Hette det. Ting. Hette det. Altså, alt annet jeg gjør kan fære norr og nyer, hvis det må, hvis det vil. Så jeg satan, han prøver, og han kommer særlig i møte der vi tar tingen til å gå vi. Og her det at du skal sette der fullt kom, du skal bare gjøre det grått, at Herren god nummer 8. Altså, her ikke, altså, ikke at rafle om. Jeg begynte å tog av Bibelen og brukte togene og kvaldene og rattles og alt det der. Så får alt være gåse. Og så får du tenk
og knus, tjonaband. Og så, og fettlan til at nu skal du bare gjøre opp og for at, ja, du varst. Røyne at du var brøyda til og alt litt her. Nei. Du var færda, varst kvett. Så de kan elska meg, færd bare. Tomt det. Og så sitter man bare, og så har det her, forsømmer man forsømmer ikke øyn det, og som du kaller det, og som tennast. Man fortsetter bare dum, og det er bare affære. Ja. Det er pryseren. Han som elskar fægir og mauer møyre enn meg man ikke verdt, sier Jesus. Onkel sier at jeg akkurat kjøpt at det er en gjør, la meg forhidja til henne. Fær vekk ut der, sier Jesus. Fægir min bort noe deg, la meg fra gjøre han. Det er samme sier Elia, da han kastet i kappan over Elisha. Elisha sier, la meg lukka for å si farvel vi mauer og fægir. Hva har vi gjør av det, sier Elia. Hva har vi gjør av det? Han første han fra seg, det ble irriteret av noen. Samme sinnelig som Jesus. Nå, så at jeg sier til at hever nekkar hjelp meg, vil nekkar hjelpa meg, og vil nekkar stola meg, på nekkar måte, så sier jeg takk, hjertelige takk. Men så skal du vite til at så skal du gjøre det bare til du vil gjøre det. Til du vil valgsikne meg ned, til at du kjenner at du hjerte god legger at du hjerte at du skal gjøre det, så sier jeg takk. Men du skilter meg, men jeg skilter der ikke, og du øyer ikke i meg. Hverske åtte til Anna. Jeg tar seg akkurat som jeg vil, og som jeg har, og som jeg kjenner med sannførden om. Og selv om jeg har meninger som ganger fullkomlig kontra alle som du mener, så skal du bare finne det ut i. Og hvis det er at jeg har de meningene som jeg mener, koster det at nå, jeg tar ikke hatt det at du var mer damer det ikke mer, jeg vil ikke være at du vinner, jeg vil ikke kjenne det mer. Fint. Tomt det. Det har vi etter godt vi. Og finner vi ikke ui noen øren. Så har vi sagt det, så det er også kom fram. Det er ikke avvinnerligt. Det er ikke forkjærst. Det er ikke forskruva. Det er ikke gærlig ut og i røver til det rette. At det var godlagt mitt hjerte. God er ikke nok til meg hvis jeg er bortje under menn og vende hånden reiv. Nei. Jeg skal bokke under hånden og ha hørt fra hånden. Og ja, herre, hette det rette, det tar ikke inn i hjertet, og så ferdig ut, og hittir alle menn på til grunnen og sier, hette det som jeg mener. Det må jeg bare finne det jo i. Tog jeg at, og i Kristi er jeg nemlig konkur. Jeg vet ikke hva du er. Du kan skrøye i skrevene så gale du vilt, men er konkur. Det er Jesus lagt mot hjertet. Han har korstet en krona om et hødd. Er konkur under hånden, men av gjørende, altså, man er undergiven, ta i kvar bil, jeg kvar en morgen fors. Og bremsa nyer og alt det her, og halda landsens lauer, og være, fyrir halda meg til alt som er galtande i samfunnet, og være en gau borgare. Men det er ikke gjerest vald som kommer opp om Bibelen og sier, hvis gjerest vald sier at hatt er leie, ta god sier det gale, så god rett, og så er alt gjerest vald for kjerst. Lest ikke kvett øyder. Adlar lauer tekker fra til helvetes, hvis det kan anstøys, Guds lau. Til helvetes hen der komo.
ta i gjerest lovgav valgt sier til at sodomier i ordan, og til synd at tale med du, så kan gjerest valgt ha en finger fra mer, oppi anus. Det er hva det kan. Og det kan bare gjøre vi hva du vil. Helt du at det er rævlig for å si at det er tomt det. Jeg heldur vi Guds åre. Det God har rett. Han har alltid haft rett. Han har alltid rett. Han brøyder omkant mening. Aldri. Ja. Apostlaner tar var gode borgare. Tar var ikke lovløsninger, tar var ikke farlige, tar var ikke noen liknare, eller mordare, eller tjauvar, eller neka. Valgte her i Jerusalem, tar hakst i bøynen her, så at vi får bjaua dere tale i Jesu navnet. Barde der kordor fangsel, og så får ut at du tar helt av frem at tale. Og så blir det tikk ned atter, halte var så sånn her, og tar så at du bare, ja, god det er mer å være lojen enn tikkun. Og det skulle vi omgående gløyma. At god setur godt nok gjerest vald og lagting og ditten og datten politivald og alt det der, og det skulle vi øktast ut det naturlige, ut det vanlige. Og i ødlum til naturlige, ødlum til daglige. Men det som vi kommer rett og rengt, det som vi kommer Guds evige lov, tar vi tog på av honom. Det som vi kommer, ødlum som God sier i ødlum sin åre, rett skilt, sjående se ut fra Nutja testamentet og inn i gamla. Man er omgående stater i gamla. Man videre stater i Nutja, men det gamla skal alt tøyast, eller suttjast rett, og i sånn retta sammenheng. Ja. Og her ser vi det samme. Altså, får vi forbå for å si at her i førjen at sodomi er synd, så gjevast vi ikke å si det. Vi kommer å si fortsettende at sodomi er synd. Vi er derfor bøy å prætika det fra prætikastøgene, eller i høver legger det ut av nett eller noe som helst, og man forbød til å sette fast for det, ja, så vil det jo sett fast. Så kan Heimer halde dere være kriminell, men det er jo ikke lykkevel. Ja. No strings attached. Ikke sjekk.